Hei alle sammen, og velkommen til en ny episode av Russlandsfarerne. Denne ukas gjest er tidligere Moskva-korrespondent for NRK, Morten Jentoft. Velkommen skal du være, Morten. Takk skal du ha. Ja, men la oss nå starte helt fra begynnelsen av. Hvor kom Russlands interessen fra? Hvorfor valgte du akkurat å lære deg russisk? Den kom jo egentlig veldig sent. Jeg har ikke på en måte basert livet mitt på å skulle studere russisk eller reise til Russland. Det er mange tilfeldigheter som gjorde det. Men jeg startet jo min journalistiske karriere i Finnmark, i Vadsø, på 1980-tallet. Og da var jo Russland naboland og selvfølgelig interessant, men det var et lukket land den gangen. Det var midt under den kalde krigen, og grensen på Storskog, den var åpnet bare for spesielle grupper, ikke for vanlig turisttrafikk. Og jeg begynte jo egentlig min interesse, eller å søke ut fra Norge, da vendte jeg nesen mot Finland sørover. Men jeg reiste jo noen ganger til Russland også på, eller Sovjetunionen som det het den gangen på 1980-tallet, var både i Moskva, St. Petersburg eller Leningrad som det het, og ikke minst Murmansk, så interessen var det nok, men kunne altså ikke språket den gangen. Og så dro jeg jo på 1990 til Finland og etablerte meg som frilanskorrespondentjournalist der. Og det var jo et år da mye begynte å skje, først og fremst da i de baltiske land, men i 1991 så fikk vi jo hendelsene i Russland også, kupp i Moskva i august og oppløsningen av Sovjetunionen. Og så hadde jeg jo da base i Finland på 1990-tallet og begynte å reise en del inn i russisk Karel. Starten da, så måtte jeg bruke finsk språk, som jeg jo også behersker. Men følte jo også behovet for å lære russisk, så jeg begynte jo så smått å studere litt russisk på universitetet i Helsingfors, faktisk på finsk, altså lærte meg russisk via finsk. Og så var jeg også første gang i 1993 på et sånt kurs som Institutt for journalistikk hadde i russisk i Moskva. Det var et oppfyllingskurs året etterpå. Og da fikk jeg jo en viss forventning tilbake til Norge og nyhetsavdelingen i NRK, og fikk jo en forespørsel om jeg kunne tenke meg å satse litt på Russland da, og begynte å lese litt russisk på Universitetet i Oslo, men det var jo på si det også. Sånn at jeg ble egentlig dratt litt inn i dette litt etter litt, men så fikk jeg jo da i 1996 jobben som korrespondent i Moskva for første gang, og fra da var det jo alvor. Ja, men hvordan vil du si at russisk nivået ditt var, for hvor gammel var du når du begynte å studere russisk? For jeg ser jo for meg at det er jo lettere for yngre folk. Helt sikkert lettere, men det med språk handler veldig mye om motivasjon og interesse. Er du motivert nok, så tror ikke det har noe, er noe aldersbegrensning for å lære seg språk. Så jeg var jo godt opp i 30-årene, slutten av 30-årene, når jeg begynte å lære meg russisk. Og man kan jo si at selvfølgelig fremdeles er jeg blant ekspertene en halvstudert røver her, som gjør veldig mye grammatikalske feil, men det er ikke det viktigste for meg. Det viktigste for meg er å ha språket som et arbeidsredskap i den jobben som jeg har. Ja. Men som sagt, så, ja, jeg har jo lest at du kan både finsk og samisk, og hvordan er de språkene, eller hva liksom det å lære russisk sammenlignet med å lære seg samisk og finsk? Et vanskelig, det er også, det blir jo ofte sagt at finsk er et vanskelig språk, og samisk er også et vanskelig språk, og russisk er et vanskelig språk, alt henger litt sammen. Hvis du er interessert, motivert og er litt i flytsonen når det gjelder å studere språk, så tror nok at du kan lett tilegne deg andre språk. Det handler veldig mye om motivasjon og interesse, og at du selv ser nytten av å kunne språkene. Det er det som er det viktigste. Selvfølgelig, russisk er et absolutt et vanskelig språk, det også. Så
Det er vanskelig å sammenligne det, for det henger sammen med hvilken situasjon du er i, hvor stort behov du har for å mestre dette språket i den og den situasjonen. Ok, jeg synes det er det vanskeligste med, og det letteste med, med russisk, sånn generelt sett. Altså russisk er jo et indoeuropeisk språk, da. Man må alltid prøve å plukke opp de tingene som man føler er kjent i språket. Altså, i stedet for å gå på det vanskelige, så kan man prøve å gå på det kjente. Og for eksempel når det gjelder finsk språk, så er jo tross at Finland en del av Norden og har en lang felles historie med Sverige, så selv om språket er vidt forskjellig og egentlig mye lenger fra norsk enn det som russisk er, da, så har man kulturelle likhetstegn og en felles historie, en felles måte å være på også. Og samme med russisk også, plukk opp det som er nært, det som er enkelt, og begynn der, og så får man ta vanskeligheten etter hvert, og det er jo selvfølgelig, som alle vet, veldig mange også i det russiske språket. Ja, men ja. Men nei, så er det jo til kanskje det aller viktigste, eller det som kanskje folk flest kjenner deg som, er jo som tidligere russlandskorrespondent. Så hvordan var du fikk den jobben? Jeg søkte på jobben, og så fikk jeg den. Det var jo enkelt og greit, det var jo ikke verre det. Så, men da hadde jeg jo da også vært sommervikar i Moskva, vært der og vikariert så vidt tidligere også. Sånn at, pluss at jeg da hadde også jobbet 4 år som frilansmedarbeider for NRK i Finland. Så jeg hadde jo både en, ja, først og fremst en journalistisk bakgrunn, da, men også en viss bakgrunn faglig med å jobbe med Russland, og var i hvert fall i gang med å lære med språk også. Ja, så, men fortell litt om hvordan en vanlig dag, en hverdag, arter seg for en gjennomsnittlig Moskva-korrespondent. Hva er dag til dag? Hva gjør du om morgenen? Dag, ja, dagen, hva tenker du, i 1996, eller tenker du i 2018? Ja, det er jo et godt spørsmål. Det er jo viktig å skille mellom de to. Ja, ta for eksempel først på 90-tallet. Ja, på 90-tallet så var jo på en måte teknikken mye mer tungvint. Altså, skulle du lage TV-innslag, så handlet det om å gjøre opptak selvfølgelig, og redigere et sted, og så måtte du da dra med denne kassetten til et annet sted for å spille over, og skulle du gå direkte, så var det også mye styr med det å bestille tid, og så måtte du da gå direkte fra det gamle Hotel Rasia, like utenfor Kreml i Moskva. Mens, så da var det mye, jeg synes jeg husker den første tiden i Moskva som mye sitting i bil, mye stressing for å rekke frem og tilbake til forskjellige steder. Sånn sett har jo tingene endret seg helt totalt da. Samtidig så er det jo, den gangen så hadde vi jo kun radio og fjernsyn. Radioen rapporterte det veldig ofte bare på telefonen. Og også for fjernsyn og TV så laget vi jo ofte telefonrapporter der man godtok kvaliteten på telefonen da, som kommentarlyd. Den gangen var jo også Russland et samfunn som var ganske kaotisk, uoversiktlig. Mye konflikter var det jo mange steder, det har det jo for så vidt vært senere også, men den gangen var jo jeg som korrespondent, så fikk jo denne konflikten i Tjetjenia rett opp i hendene, og det var jo det første stedet som jeg reiste, og var jo mye der nede den gangen, og det var jo tøffe, sånn sett tøffe reportasjeturer. Så var jo, hvis du skal tenke på Russland på 1990-tallet, så var jo det et samfunn i voldsom forandring, for så vidt et ganske åpent samfunn der mange også innenfor politikken var villige til å snakke, men samtidig så var det jo også et samfunn med mye intriger, der det ofte var vanskelig å skille mellom økonomiske, politiske interesser, hvem som støttet hvem. Så
Men hverdagen, det var stor interesse for Russland den gangen på 1990-tallet. Vi var jo to korrespondenter for NRK basert i Moskva fra 1996 til 1998. Så det var på samme måte som det i USA i dag. Og det var jo absolutt behov også for to korrespondenter den gangen. Det var jo historie det som skjedde den gangen, altså fra Sovjetunionen som da gikk over til det nye Russland, og der det var mye som skjedde, ikke bare i Sovjetunionen, men også ikke bare i Russland, men også i mange andre av disse tidligere Sovjetrepublikkene, Georgia, Ukraina, Sentralasia. Så det var et svært område, så det var jo absolutt behov for to korrespondenter. Dette ble jo endret i 1998, da min kollega Gro Holm reiste hjem, så ble ikke hun erstattet, så da var jeg jo alene som korrespondent de to siste årene. Da var det jo litt roligere, bortsett fra at det smalt igjen i Tjetjenia i 1999. Så det var en hektisk periode. Det var også litt spesielt, da hadde jeg også med familie, små barn den gangen i Moskva. Det var veldig spesielt å være der den gangen med familie også. Vi ser tilbake på det med glede, de årene der. Ja, så var det jo også Russlands korrespondent nok en gang fra 2014 til 2018. Fortell litt om den perioden, for det er... Den var jo på mange måter annerledes. Jeg trodde jo kanskje at det skulle bli kanskje kjedelig å komme tilbake igjen i 2014, tilbake til forbryteren som vender tilbake til åstedet, men da var det... Men jeg fikk jo da denne konflikten i Ukraina rett opp i hendene, og den kom jo til å prege hele korrespondentperioden min, og brukte jo veldig mye tid på å dekke den konflikten, ikke minst også for det første. Det er en brutal og konflikt som pågår i Europa, men den påvirker jo hele det sikkerhetspolitiske klima i hele vår del av verden, og selvfølgelig også forholdet mellom Norge og Russland. Så det var jo det tematisk det viktigste i den perioden. Praktisk så hadde jo ting endret seg helt totalt, for dette, og vi kan jo si at teknikken sånn sett har jobbet med oss som korrespondenter. Nå var det ikke lenger nødvendig å reise og stå i bilkøer halve dagen gjennom Moskva for å kunne gå direkte. Nå hadde vi moderne teknikk som gjorde at vi kunne rapportere rett fra balkongen utenfor kontoret i Moskva. Radioreportasjer kunne vi redigere selv på PC-er og spille over med full lyd. Bruke Skype, reportet, altså moderne teknikk for å kunne rapportere nesten hvor som helst, både for radio og fjernsyn. Og i tillegg til det så var jo nettet på full fart inn. Det var jo kommet for, selvfølgelig for lengst i 2014, men har jo fått en stadig viktigere plass, og det å rapportere både raskt, men også skrive lengre ting for lengre reportasjer for internett. Det var også en veldig stor endring i arbeidssituasjonen min i forhold til hvordan det var på 1990-tallet. Så hvor mye har Russland forandret seg siden den tid ifølge ditt syn, eller Ja, det er klart. På mange måter så var det i hvert fall et nytt Moskva som jeg kom til i 2014. Moskva er jo blitt da en moderne europeisk storby der det meste fungerer. Bysykler på vei inn, alt er tilgjengelig i butikkene, moderne restauranter. Moskva er jo en gourmetby deluxe i Europa i dag. Følte meg veldig trygg i Moskva disse årene som jeg var der. Samtidig så er det jo ingen tvil om at det politiske har endret seg. Russland styres av en mann, Vladimir Putin, på toppen. Den kaotiske pluralismen som vi så tendenser til, i alle fall på 1990-tallet, er jo mer eller mindre borte, selv om absolutt finnes opposisjonelle stemmer i Russland i dag også, som er aktive. Så det var jo et helt annet Russland på en måte. Samtidig så kjenner man igjen en god del trekk også Russland er noe Russland, og, men dagliglivet, det praktiske, fungerte jo mye bedre nå enn det gjorde på 1990-tallet. Og hva synes du var det beste med å jobbe som Moskva-korrespondent?
Det er jo for å være midt i nyhetene og være på et av de stedene i verden der mye skjer, der beslutninger tas, der ting forandres. Så det var jo en veldig spennende tid, sant? Både med Ukraina, og så fikk vi Syria-konflikten der Russland deltok, og alt som skjedde rundt dette her, syns jo jeg er veldig spennende å jobbe med og kommentere og være en del av det internasjonale nyhetsbildet. Så det er noe som jeg likte. Men selvfølgelig også kunne reise ut, gjøre reportasjer, treffe folk. Fikk jo gjennomført en del prosjekter som jeg har drømt om lenge. Blant annet i forhold til disse norske kolonistene oppe på Murmanskhalvøya, som jeg eller på Kolahalvøya utenfor Murmansk, som jeg endelig fikk besøke da, dette stedet som de bodde på, og også besøke det stedet der mange av dem ble tvangsevakuert under krigen og døde, altså sør for Arkhangelsk. En del sånne ting som i alle fall for meg var veldig viktig, og som jeg håper også var reportasjer som blir husket av folk. Men hva er liksom den farligste situasjonen du har opplevd i felten som korrespondent? Ja, nå forsvant du litt vekk for meg her, men du tenker på det farligste som jeg har vært borti. Det var nok kanskje den første turen nede i krigsområdet i Ukraina, i Donbass, i august 2014. Det er noe med å komme inn i en konflikt som man kanskje ikke har helt oversikt over, og det hadde jo heller ikke de krigførende partene der. Det var jo veldig uoversiktlig hvor frontlinjene gikk. Så det var jo selvfølgelig jeg vil ikke si direkte farlig situasjon, men litt ubehagelig var det nok, det som den opplevelsen der i 2014. Også i januar 2015 i Donetsk, der du liksom gikk og la deg mens kanonene drønnet ikke langt unna. Så jeg hadde jo den konflikten veldig tett på, selv om jeg skal ikke si at det var så Jeg vil i hvert fall gjerne skyve det fra meg og si at det var så farlig akkurat. Nei, jeg skjønner. Men det er noe spesielt med det å være Moskva-korrespondent. Altså, det er jo noen man får, og det er jo en viss status man får med det. Man blir jo kjent som det, f.eks. Steinfeld og Moskva-Marit er jo liksom kjent for sin tjeneste der. Føler du at du også blir forbundet med Russland? At det som beskriver deg på en måte, er Moskva, som Moskva-korrespondent? Ja, heldigvis så har jeg nå en del flere bein å stå på, men akkurat i tillegg til det å ha vært korrespondent der borte. Men det er klart det er en jobb som er profilert. Det er ingen tvil om det, og at folk forbinder gjerne meg med de to periodene jeg har vært korrespondent der borte. Men nå har jo jeg også jobbet i Finland, og jeg har jo også skrevet bøker, så jeg har vel litt flere bein på å stå på enn akkurat å kun være forbundet med det å være korrespondent i Moskva. Ja. Som sagt så vet jeg jo at du kan både finsk og samisk, og det lærte du deg før russisk da. Men vil du si at din lidenskap, kan man grovt sagt si at det er nordområdene som er din store lidenskap? Begynte jo min journalistiske karriere da i Vadsø, sånn at jeg har hatt et veldig tett forhold til Nordkalotten og folk der oppe. Kan du si historier som er grenseoverskridende. Det er noe som har fulgt meg hele tiden, så det er nok riktig det at jeg har et veldig nært forhold til akkurat den delen av landet. Og jeg har jo skrevet da flere bøker også, som har direkte forbindelse med til den delen av Norge, da, altså eller delen av Norden. Så det er ingen tvil om at jeg har et nært forhold til nettopp nordområdene. Ja, så, men hvorfor tror du at det har blitt sånn? Det er vanskelig å si. Det har bare blitt sånn. Helt tilfeldig, ja. Det er ikke helt tilfeldig, er det vel ikke, men det er en gammel interesse. Men det har jeg jo allerede snakket om, så. Jo, nei, jeg skjønner det. Og så et siste spørsmål. Det er sikkert mange medstudenter av meg, jeg studerer russisk, som sikkert hører på. Hva er for noen
råd vil du gi dem? Hvordan er det man blir en Moskva-korrespondent? Ja, altså først og fremst må det jo være en god journalist, synes jeg. Altså, du må ha journalistisk erfaring og like å sette deg inn i problemstillinger, like å snakke med folk, og kunne håndverke, kunne lage radioreportasjer, kunne lage TV-reportasjer, kunne jobbe kjapt for nettet, få ting fort ut og skrive reportasjer. Så du må jo kunne håndverke. Språket er jo bare et hjelpemiddel her. Det må man være klar over, sant? Altså, det er et hjelpemiddel for å gjøre de tingene som jeg nevnte før, altså. Så, men... Så kombinasjonen av, men jeg vil jo veldig oppfordre folk som har lyst til å jobbe journalistisk og også lære seg andre språk enn engelsk. Det er jo alt for få som gjør det i dag, og det finnes en stor del av verden som er utenfor den engelskspråklige delen, og derfor så er det jo veldig flott at det er fremdeles folk som studerer andre språk, og Russland ligger der og kommer til å være der også i fremtiden som et naboland, og jeg vil jo bare si til dere som studerer russisk, stå på, og akkurat nå er det litt et kjøligere klima mellom Norge og Russland, men det kan jo, eller det kommer til å endre seg, tror jeg, i fremtiden. Ja, la oss håpe det, og med det så tusen hjertelig takk for at du ville være gjest her, og det er en stor ære for meg da, som har sett på Urix i mange år, så...